For lenge, lenge siden var det evig natt på jorda. Det var som om sola ikke visste når den skulle stå opp. Og uten sol og dagslys kunne heller ingenting leve og intet gro. Men på forunderlig vis kom en levende nisse med blå lue og blå klær ut av en sprekk i Blåfjell. Og han så ut som han var skapt av fjellet selv. I lyset fra en månestråle fant nissen saftige blå bær som han tok med seg tilbake inn i fjellsprekken. Inne i fjellet blandet saften fra de blå bærene seg med det blå sølvet som flyter i en kulp inne i Blåfjell. Og i det samme ble den aller første blåtimen på jorda til. Og Blåfjell åpnet seg. Den gamle historien om Blåfjell, blåbæret og det gyllene blåsølle. Mens fjellkongen forteller den gamle historien om Blåfjell, kommer søvndrukne og småfrosne unger fra alle hulene tassende til kongehulen for å høre. Det er 3 fullmåner siden de var ferdig med blåbærplukkingen og krøp ned i kvistsengene for å sove den lange høstsøvnen. Men nå nærmer det seg julenatt, og Fjellrose, Tufsa, Erke og de andre ungene kryper sammen ved tronen mens de litt etter litt våkner til liv. Fjellrose ser at både hun selv og de andre har fått litt lengre armer og bein, men ellers ser de ut som før, alle sammen. Hun setter seg så nær faren at hun kjenner lukten av ull fra kongekappen og kan følge alle streker og stier i ansiktet hans mens han forteller. Furene i pannen er dypere, og det store skjegget gråere enn hun husker, men ellers er visst han også slik han bruker å være. Bak kongetronen står gammelmester Rimspå. Fjellrose ser at han gleder seg til det skal bli hans tur til å snakke til ungene og spørre om de husker alle levereglene i Blåfjell. Hun fryder seg. Oppvåkningsdagen er slik den bestandig har vært og skal være til evig tid. Inni seg sier hun sluttordene i historien sammen med faren. Siden den gangen har vi blånisser levd i Blåfjell for å blande det dyrebare flytende blåsølet med blåbærsaft, så det blir blåtimer. I morgenblåtimen mellom natt og dag vet sola at den snart skal stå opp og bre dagslys over jorda, så nytt liv kan vokse og gro. I aftenblåtimen vet sola at den skal gå ned igjen og gi jorda nattero. Derfor må vi blånisser passe på blåsølle og blåbæra i Blåfjell, så det aldri, mer blir evig natt på jorda. En stemme i hulegangen roper at det er blåtime, og straks er alle lys våkne. Fjellrose ser spørrende på faren. Ja, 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 ut med dere, humrer fjellkongen. Dere skal vel prøve kjelkene? Ja, jubler de, og kaver for å komme seg opp. Men før de kommer seg av gårde, roper Rimspå, stans! Ingen kan gå før jeg vet om dere husker visdomsordene og levereglene i Blåfjell. Har noen glemt reglene mens vi sov? Kan det gås alle ille? Ungene sukker. Dette kan komme til å vare lenge, og de vil ikke miste en eneste stund av blåtimen. Rimspå ser seg nøye omkring i flokken før han velger hvem som skal svare. I år vil jeg at prinsesse Fjellrose høyt og tydelig skal gi oss blånissenes visdomsord, sier han med gammelmesterstemme.